Hei og velkommen til en status for våre fond I juli. Dette var de viktigste begivenhetene. Det kinesiske aksjemarkedet falt kraftig, og det førte til motvind for globale vekstmarkeder. Og det var en liten bedring I avkastningen fra forrige måned. Vi starter med børsfallet I Kina som preget nyhetsbildet I sommermåneden juli. Fra juni I fjor til juni I år så hadde Shanghai-børsen steget med svimlende 150% målt I lokal valuta. Men I juni var det slutt. På kort tid falt børsene mellom 30% og 40%, og det skapte overskrifter og uro. Kinesiske myndigheter innførte restriksjoner på aksjehandel I et forsøk på å dempe uroen. Det særlig de to største børsene I Shanghai og Shenzhen som ble hardest rammet. Og for første gang så det nå flere aksjeinvestorer I Kina enn det medlemmer I kommunistpartiet. Skagen har ingen investeringer notert I Kina, men likevel har ringvirkninger påvirket avkastningen I flere av fondene. Så da går vi rett over til å se hvordan fondene våre presterte I juli, og vi starter med aksjefondene. Etter en vanskelig junimåned det litt bedring å spore med positiv avkastning for Skagen Global. I tillegg så ser vi at Skagen Contiki slo sin referanseindeks med en solid margin. Avkastningen I aksjefondene hittil I år stort sett positiv. Skagen Fokus ligger bak sin referanseindeks etter to måneder, blant annet på grunn av svak utvikling innen råvarer og olje. Rentefondene våre havnet litt bak referanseindeks denne måneden. Juli var en turbulent måned, og kreditmarkedene og børsfallet I Kina spilte inn også her. Skagen Tellus ligger et godt stykke bak sin referanseindeks hittil I år, ellers så leverer rentefondene bedre eller lik avkastning som referanseindeksen. Vi tar et raskt overblikk over de selskapene som har bidratt positivt og negativt til fondenes avkastning I juli. For Skagen Global så var det nok en gang AIG og Citigroup som toppet listen over bidragsytere. Og I tillegg så finner vi søkegiganten Google på topp 3. Samsung Electronics, LG Corp og Lundin Petroleum får bunnplasseringen I juli. For Skagen Contiki så finner vi Mahindra Mahindra, Frontline 2012 og Richter Gedeon på topp. Mahindra Mahindra utvider sitt produktspekter med flere nyttekjøretøyer og godt posisjonert for fremtiden. På den negative siden så finner vi kinesiske Great Wall Motor, Samsung Electronics og Petrobras. For Skagen Fokus så var det AIG, Genoptik og Omega Protein som bidro mest til avkastningen I juli. Whiting Petroleum, Pan America Silver og SK Hynix var de dårligste bidragsyterne. Så til Skagen Vekst, hvor det Citigroup, Norwegian og Danske Bank som dominerer vinnersiden. På den andre siden så finner vi blant annet forrige måneds vinner Lundin Petroleum, I tillegg til Norsk Hydro og Samsung Electronics. For eiendomsfondet Skagen M2 så var det de amerikanske selskapene som leverte best resultater. Ashford Hospitality Trust opererer innen hotellsektoren og toppet listen for juli. På den negative siden så finner vi to asiatiske eiendomsutviklere og Ashford Management Company. Det var en kjapp oppdatering for juli. Vil du vite mer om hvilke selskaper som kjøpt og solgt I perioden, eller hvordan du smartest sparer langsiktig, ja, da kan du ta en titt på nettsidene våre. Takk for at du så på.